Heisan, i dag skal jeg vise hvordan GB2-systemet satt sammen, eller hvordan det kan settes sammen, fordi GB2-porttelefon jo et, kan du si, modulært system som du kan bygge sammen, og du kan velge hvilke deler som skal være med. Du kan få GB2-systemet i opp til tre slike moduler, så du kan sette sammen. Her har jeg begynt på en modul. Og i dag har jeg tenkt å sette sammen en utedel som skal ha 10 knapper. Og da, som du ser her, så har jeg allerede satt inn en modul med 5 knapper. Og da tenkte jeg skulle ta den andre modulen her og sette inn den. Det er enkelt på den måten der. Sånn, så ser du. Og det man må gjøre er at man skrur disse fast med 4 muttere her. Skal vi se, nå fester jeg bare litt igjen her, så skal jeg se hvordan det blir. Så det et alternativ med 10 knapper her. Da kommer vi, jeg skal vise hvordan vi setter inn videomodulen her oppe. Men det et alternativ. Den andre alternativet at vi bruker en dobbeltknapp. Altså med 10 i en og samme modul. Og da gjør vi på samme måte. Vi setter inn den her. Vi fester den med. Sånn. Så her kan man velge. Så om jeg vil ha en 10 knapper, eller 10 utedel med 10 enheter, om jeg vil ha den med dobbelt knapp, eller med en slik løsning da, med enkel knapp. Et annet alternativ som man kan velge, er jo å, mange synes jo det her å ha kodelås ute, at det en smart løsning. Det man kan gjøre da, at man kan, skal vi se. Vi kan helt enkelt, ja, nå må vi ta bort, hvis vi skal ha 10 knapper her, så må vi ta bort begge modulene, og så sette inn den med doble knapp her, ser jeg. Sånn. Da gjør vi sånn at vi tar den modulen med 10 knapper. Setter inn den der. Så tar vi kodelåsmodulen, som ser slik ut. Og så setter vi den der. Så ser vi at her har vi da en løsning med kodelås og 10 knapper. Så vi bare tar og feste disse her litt enkelt, sånn at vi har. Vi sitter fast litt igjen mens vi viser dette. Det som vi har på toppen da, av den her er jo videomodulen. Videomodulen kommer levert på denne måten. Kommer med en sånt lite deksel sånn, som man setter over sånn. Og så kommer den med en enhet som ser slik ut. Så det vi begynner med å gjøre er å vi fester den enheten her. Slik. Så tar vi den der enheten der. Så legger vi den ned i glasset på den måten. Og så setter vi, så snapper vi videomodulen på plass her. Sånn. Sånn. Du bare skru
den fast med. Jeg skriver her, så er det lenge. Hvor det sånn holder seg på. Pass mens vi... Sånn. Vi skrur til litt i gang, sånn. Der har vi den en variant. 10 knapper, kodelås og videomodul. Det man gjør her er jo at for å koble disse knappene sammen med den enheten, så setter man inn en slik enhet som man bare snapper på plass her. Vi ser. Sånn, og så tar man kabelen her oppe, og dytter inn kabelen her inn. Sånn. Når det gjelder kodelåsen, så er jo det en sånn stand-alone-løsning som man da kan man strømforsyne med en egen strømforsyning til den, og du har to forskjellige reléutganger på selve kodelåsen. På selve porttelefonen så har du også to forskjellige reléutganger som du da kan aktivere fra selve monitorene som vi skal se på etterpå. Så her har vi en løsning. Og da har vi jo da en utvendig boks for den. Den kan jo da settes ut på vegg på den måten.